President, først vil jeg si takk til saksordfører som har gjort en særdeles grundig jobb med dette, denne rapporten, og har fremført hovedargumentene fra rapporten her i salen. Jeg har lyst til å understreke, fordi at det er ofte sånn i kontrollkomiteen at når det er stor enighet om innholdet i rapportene, så blir det ikke så mye debatt. Og det kan gjøre at det virker som det var ikke så viktig. Derfor hadde jeg lyst til å bare ta ordet og understreke nettopp det, at dette er en viktig rapport, og det er en nyttig rapport. Og det er bra at komiteen står samlet om det som er i rapporten. Og det er jo noe denne rapporten med mange andre rapporter avslører som er viktig å ha med seg i arbeidet vårt. Det er et endret marked og endret hva som har verdi. Og det er ikke det eneste området det skjer på, men her kommer det veldig konkret fram. Det andre er utfordringen med å ha oppdaterte tellekanter og kontrollrutiner i forhold til nye tider og nye endringer. Det merker vi i mange sammenhenger, at vi driver og kontrollerer og teller på noe som var helt riktig når det ble bestemt, men vi må fornye det, og det må gå helt nedover i systemene våre, ut til alle som skal utøve det. Og det er dette en god påminning om, og det er jo alvorlig det som finnes her, men jeg er mest opptatt av det som foreslått skal gjøres, nemlig at rammene rundt Miljødirektoratets arbeid med dette må bli bedre, må bli tydeligere, må gi den myndighet de trenger, slik at dette kan være annerledes i fremtiden. Og det samme når det gjelder Finansdepartementet, at de følger opp overfor tolletaten på samme måte. Jeg har tillit til at dette følges opp av regjeringen og regjeringens medlemmer i de forskjellige departementene, og har derfor lyst til å si takk til Riksrevisjonen for nok en viktig og god rapport. Og det er viktig at vi tar med oss det som står i rapporten som anbefalinger, slik at det blir bedre i fremtiden. Og så må jeg også si at når det gjelder forslagene fra FRP, så har vi samme holdning som Venstres representant til Kjennega her, at den type forslag synes vi skal behandles i fagkomiteene, og derfor støtter vi de ikke her nå.